Ja, godt folk, kjære venner. Det en stor glede på vegne av Cicero, Senter for klimaforskning og Arendalsuka, og ønsker velkommen til denne debatten. Dette jo selvfølgelig en klimadebatt, og klimadebattene jo en av de viktigste debattene i vår tid. Men ikke minst løsninger på klimautfordringer jo noe av det aller viktigste vi som samfunn kollektivt må finne løsning på. Og vi har i dag et topptungt panel som skal hjelpe oss med dette, men det perspektivet vi også trekker inn i denne debatten. Det sånn at det bare de som har mye penger, de som har råd til Tesla, det bare de som kan møte lavutslippssamfunnet? Og det sånn at de gule vestene i Frankrike var et uttrykk for at når man legger på dieselavgifter, når man legger på bensinavgifter, så rammer det de som har minst penger, og så blir raseriet derfor større. Og så det sånn at man ikke klarer å komme fremover. Dette en del av det viktige bakteppet vi har for denne debatten, og jeg veldig glad for at vi har et topptungt panel, og ikke minst veldig glad for at vi har redaktør i Nasjonen, Irene Halvorsen, til å lede oss gjennom dette. Vær så god, Irene, ordet ditt. God morgen, alle sammen. Velkommen. Bakteppet for denne debatten dystert. Klima på jorda i dramatisk endring, og det blir villere, varmere og våtere vær hos oss, mens andre deler av verden får ekstremhete og tørke. Hvordan skal vi da leve? Lokalt, nasjonalt og internasjonalt. Og hva skal vi jobbe med? Og hvordan skal vi få til denne store endringen som nødvendig? Vi spør, vil vi klare å utvikle en klimapolitikk som oppleves som rimelig og rettferdig for alle, eller blir lavutslippssamfunnet bare for de rike? En av Norges fremste forskere på feltet Arild Vatten. Han professor ved Cicero og Norges miljø- og biovitenskapelige universitet. Han tidligere president i European Society of Ecological Economics, og har i nesten 30 år jobbet med å få oss til å se på økonomi og økologi på en annen måte enn vi gjør i dag. Så jeg veldig glad for å introdusere for dere Arild Vatten. Snakke om noe som står meg veldig, eller som veldig viktig for meg, og for en sånn forsamling som her i Arendal. Altså temaet klimapolitikk og fordeling, eller klimapolitikk og rettferdighet. Og det som vi på en måte kan, hvis vi først skal begynne å snakke om klimapolitikk og rettferdighet og fordeling, så det knyttet til flere felt, ikke sant? Det jo et stort spørsmål. Det handler jo om egentlig det globale klimaet, så det handler om fordeling av byrdene. Det handler altså om hvem som skal ha ansvar for å redusere utslippskuttene. Og det grunnleggende sett politikk og internasjonal politikk. Det handler også om fordeling av konsekvenser. I den sammenhengen så det klart at naturen selv spiller en stor rolle, fordi hvordan varmere, våtere, villere vær slår til, jo selvsagt avhengig av lokale forhold. Og til slutt så vil det være sånn at de virkemidlene vi velger, de i seg selv, de virkemidlene vi velger for å oppnå kutt på utslipp, som jeg skal snakke om, vil i seg selv influere på fordelingsforhold mellom land og internt i land. Om det vil ramme fattige mer enn det vil ramme rike relativt sett, har noe å gjøre med hvordan vi utformer disse virkemidlene. Jeg skal starte med et sånt kort sveip. Jeg har 12 minutter, og det klart en stor oppgave å dekke et så stort felt som dette på den korte tida. Jeg skal først gjøre et sveip over de to første spørsmålene veldig raskt, og så skal jeg bruke noe mer tid på effekten av virkemidler. Dette et bilde som dere kanskje har sett før. Håper det synlig bak. Det viser utviklingen i utslipp av karbondioksid over tid. Og vi ser liksom, det starter tilbake i den industrielle revolusjonen, men det tar veldig fart etter 2. verdenskrig. Og til å begynne med så det stort sett bare det vestlige verden som slipper ut. Etter hvert så kommer lenger oppover i bildet land som Kina og India og andre områder i verden med. Vi kan legge inn en strek her som viser vestverdenen, USA, Europa, Kanada og så videre, mot resten. Og vi ser den kurven faktisk flat og litt fallende. Nå mangler vi Australia, New Zealand, som ligger i en av
samlefaktorene lenger opp der, sånn at Vesten har nok noe større utslipp, men vi ser nå at det betyr veldig mye hva som skjer i Kina. Samtidig så det jo sånn at utslippene i Kina og India i stor grad har sammenheng med forbruk i Vest. Og det betyr igjen at det ikke nødvendigvis sånn at våre utslipp har gått ned. Forskning viser vel snarere at de fortsatt har vært litt økende hvis du tar import-eksportforholdene inn i betraktning i dette bildet. Ser vi på fordelingen av utslipp per person, så får vi et tydelig bilde. Se etter det som lyst. Der slippes det ut veldig lite, og desto rødere det blir, desto mer utslipp det. Og det klart, de som produserer olje og gass, de produserer også store utslipp. Men land med høyt forbruk, USA, Kanada og deler av Vesteuropa, har store utslipp sammenlignet med for eksempel land i Afrika. Hvis vi ser på konsekvensene, nå har jeg valgt ut en indikator, men jeg tror den forholdsvis klokt valgt, om man må få si det sånn. Det nemlig forventet avlinger fra jordbruksproduksjonen, og den fanger opp veldig mye av effekten av vær. Så ser vi det motsatte bildet. At der hvor det i utgangspunktet var hvitt, altså lite utslipp, der det nå brunt eller rødt. Så det betyr at utslippene kommer fra rike land, for å gjøre bildet veldig enkelt, og konsekvensene rammer i større grad de fattige landene. Og det vel på den måte fordelingsproblemet i sin ytterste konsekvens, og det viktigste aspektet. Men vi har også klare utfordringer i vårt eget land, og det det jeg nå skal bruke resten av innlegget til, i hvert fall i hovedsak, å snakke om. Og hva snakker vi om når vi snakker om fordelingseffekter? Jo, det effekter av de virkemidlene og tiltakene vi gjør. Det vil si om vi bruker avgifter, så det klart de vil slå ulikt i ulike inntektsgrupper. Samtidig så det også slik at det koster noe å tilpasse seg. Hvis det blir en avgift på diesel eller bensin, så må du kanskje kjøpe en annen bil, eller du må forflytte deg på en annen måte som kan bli kostbarere. Så disse tingene liksom kostnadssiden, og gevinstsiden den jo klart knyttet til redusert effekt av klimaendring. Men de kommer ikke nødvendigvis i Norge. Noen av dem kommer i Norge, og vi ser nok kanskje at det rosenrøde bildet at vi vil være vinner på alle områder, ikke gjelder. Vi har også åpenbare utfordringer med klimaendring. Men det et annet aspekt for dette, og det at effektene spres. De spres over tid og over folk. Slik at om jeg, lille meg, gjør noe, så har det jo egentlig ingen målbar effekt. Og denne situasjonen jo en kolossal politisk utfordring, fordi den innebærer for det første en oppfatning om at dette felles problemer, og for det andre at vi har aktører, ikke minst politikere, men også representanter for sivilsamfunnet, som villige til og i stand til å kanalisere en slags felles innsats for å løse noe hvor hver enkelt av oss teller så lite. En av de tingene som vi har observert, det jo at disse miljøavgiftene for eksempel, de har stor motstand i folket. Og det ble jo nevnt allerede i starten her med de gule vestene. Og det klart at nå har vi avgift på diesel og bensin i Norge, hatt det ganske lenge. Men det en utfordring hvis man må øke disse, og det gode grunner til å si at man må øke disse. Vi har noe forskning på Cicero, der jeg jobber, på hva folk tenker om dette, og det jo ikke så veldig overraskende at bildet ser sånn ut. Det slik at dess lenger til venstre du går, dess mer motstand, dess lenger til venstre, så sier folk at de uenige at vi skal øke klima, eller avgifter på bensin og diesel. Og den motstanden ikke bare stor, men den økende. Slik at de som sier at de svært uenige og ganske uenige, de over 50% av befolkningen. Ikke så mye over 50, men over 50%. Mens de som sier at de synes dette greit, de forholdsvis få. Og hvis de tar en ytterpunkt av dem som sier at dette vi veldig enige i, så ser vi likevel en slags økning. Og hvis vi sammenligner ytterpunktene, så kan vi begynne å stille oss spørsmål. Det en slags todeling i det norske folket, hvor motstanden øker og støtten øker? Og det blir også illustrert ved at de som var noe imot, har antageligvis blitt enda mer imot, ikke sant, ved å se på dette.
Tilsvarende så finner vi I undersøkelsen vår at, og dette 4000 norske borgere som intervjuet, en stor motstand mot bompenger. Det cirka 50% som mot bompenger også, så bildet ganske parallelt. Så spørsmålet, men det mulig å endre på denne motstanden? Hva det som egentlig årsaken til motstand? Og det kan man jo gjøre seg mange tanker om. Vi ser. Og det vi finner, og nå vil jeg snakke ut fra mer generell forskning enn bare den forskningen jeg har drevet meg selv, det at det to faktorer som dominerer motstanden. Det ene at det motstand fordi man ser negative fordelingseffekter, og det andre at man har liten tro på virkningen av en avgift. Man ser mer på det som en skatt som man må betale inn uten at det påvirker atferden. Det ikke alltid at det sant. Altså, folk tror vi har litt for svak forståelse av, og det må jeg få lov å si da, av virkningen av et økonomisk virkemiddel, men sånn nå situasjonen en gang. Men det man da finner jo at hvis man tilbakebetaler I ulike former, redusert skatt, vi har noen som har prøvd seg på dette, særlig British Columbia I Kanada har blitt veldig mye fokusert, på en tilbakebetalingsordning, sånn at over snitt så på en måte situasjonen for den enkelte I gjennomsnitt altså uforandret når det gjelder personlig inntekt. En annen ting jo at det også større støtte hvis vi øremerker pengene til miljøtiltak. Nå kan vi ikke gjøre begge tingene, I hvert fall ikke på alle pengene, for de finnes bare en gang. Men det klart at her ligger det muligheter. Og en studie av kolleger av meg på Cicero, Kalbecken og Sælen, viser et bilde som jeg synes veldig interessant. Og det nemlig at først kommer motstanden på grunn av miljø, eller liten tro om miljøvirkningen, deretter på fordelingseffekten for andre, før man så også nevner fordelingseffekten for seg selv. Og dette kan jo være fordi folk ønsker å framstå som bedre enn de faktisk Men det finns også en god logikk bak dette, fordi fordelingsspørsmål handler om fellesskap, ikke sant? Og hvis du opptatt av fordelingsspørsmål, så du nok grunnleggende opptatt av situasjonen for et folk, og ikke for deg selv, utelukkende I alle fall. Og her ligger det jo muligheter for politisk, skal vi kalle det ingeniør, gode endringer og gode forslag til måter å minimere denne fordelingseffekten på. Nå det jo sånn at man kan diskutere fordeling nasjonalt kun, men man kan også diskutere det internasjonalt. Og det jo et spørsmål om hvor bredt man vil se. Jeg har ikke tid til å gå særlig mye inn på dette, men man kunne jo tenke seg et radikalt forslag som innebærer at bensinavgiften var global, og at man betalte tilbake per hode. Det ville jo føre til en ganske stor og effektiv omfordeling av inntekt I verden, fordi de fattige betaler lite og får da relativt sett mer igjen. Men det vil fortsatt være et paradoks at vi som rike kan bruke mer ressurser og slippe ut mer. Så det grunnleggende fordelingsspørsmålet vil jo på en måte ligge der selv om man etablerer disse ordningene. Og det en kjempeutfordring etter mitt skjønn. Til slutt. Det et element av dette som har med forholdet mellom politikk og egen adferd å gjøre. Det altså sånn at når vi kikker på dette I vårt forskningsmateriale fra denne aktstudien som jeg var inne på I sted ved Cicero, så det nesten 70% som sier at de føler at de har et ansvar for å gjøre noe. Det et mindre prosent, 45%, som sier at de har et ansvar for å støtte politikk. Og det vel også færre som dere så som støtter de politiske forslagene som litt sånn krevende og radikale. Men her det altså på en måte en slags basis for en, jeg vil nesten kalle det en slags kulturell endring. Og det vil si en diskusjon om hva som politisk ansvar og hva som individuelt ansvar, og hvordan man på en måte kan tenke seg en karbonfri livsstil I hverdagen. Og det har også å gjøre med det systemet vi en del av. Det kjøpepresset som der, altså vi har hatt en økonomi som på en måte avhengig av vekst. Og vekst har vært et grunnlag for fordeling. Vi har kanskje ikke lykkes å bruke veksten alltid til fordeling, men det I alle fall en mulighet. Nå vi I en situasjon hvor den muligheten kanskje lukker seg, fordi vekst mer problematisk når klimaet og de andre miljøproblemene begynner å vise at jorda en, og jorda begrenset.
Og da må vi tenke mer radikalt når det gjelder hvordan vi kan faktisk ha velferd, ha gode liv, men ikke være avhengig av en økonomi som hele tiden må pushes i retning av større produksjon. Det vil være et politisk spørsmål først og fremst, men det er også et interessant spørsmål i forhold til egen atferd og begrepet hva greit å gjøre. Og jeg ser for meg at vi må tenke som samfunn at vi skal jobbe på alle disse nivåene, forhåpentligvis med politikere som våger å gå foran, fordi det må være noen som klarer å kanalisere og krystallisere ut dette budskapet som folk tror på. Og når folk ser det, så tror jeg forskningen vår viser at det kan gå ganske fort. Fordi veldig mye av grunnlaget for det vi gjør er knyttet til den kulturen vi i, og hva forventninger vi har om at hva andre tror vi bør gjøre. Og i den mekanismen så må det finnes et salt som kan kanalisere, samle dråpen og utløse atferd. Utløse atferdsendring. Takk. Tusen takk til Arild Vatten. Så da har vi jo en ganske klar utfordring foran oss med hva vi må gjøre. Og til å diskutere det så har vi et veldig godt panel. Vi har gleden av å ønske velkommen klima- og miljøminister Ola Elvestuen fra Venstre. Arbeiderpartiets energi- og miljøpolitiske talsmann Espen Barth Eide. Naturvernforbundets leder Silje Ask Lundberg. Og Rødts listetopp og intet mindre enn ordførerkandidat Mimir Kristiansson. Aller først med dette bakteppet, Elvestuen, det jo særlig disse alvorlige plansjene knyttet til hvordan det går med utslipp, jo ikke noe nyhet dessverre for deg. Men hvis du skulle komme med noen første refleksjoner over utfordringen og hva du ser for deg som mulighetsrommet og hvor raskt det må skje? Nei, nå har vi har jo hatt alvorlige rapporter fra i fjor, en halvgrads rapport, en på natur i år, og nå forrige uke kom det som også på land og hvordan vi disponerer det. Det som helt klart jo, og det dette viser, at vi må kutte ut alt av fossile drivstoff, og vi gjør det så fort som mulig. Norge har satt mål 90-95% kutt i 2050, da det bare husdyra igjen. Men det ikke nok. Så det du må gjøre i tillegg at det oppgaven å etablere en global økonomi innenfor naturens tåleevne. Det lar seg ikke gjøre med de forskjellene vi har i verden i dag. Så det vi må gjøre alle andre å ta de FN sine bærekraftsmål på alvor. Det vil si du må ta vare på livet på land, bekjempe klimaendringer, men også den fattigdommen som i verden. Og da må du tenke helt annerledes om det som bioøkonomi, det som en sirkulær økonomi, at vi må bruke ressursene mye mer effektivt. Vi må gjenbruke det mye oftere, og det må skje på et globalt nivå. Vi hadde jo denne dagen hvor vi har brukt opp alle jordas ressurser. I år var det den 28. juli. Den må dyttes utover. Og dette må gjøres samtidig som vi må stoppe ødeleggelsen av natur. Ja, vi kan ikke bare stoppe den. Vi må ha mer natur i årene fremover enn det vi har i dag. Men du jo med klima- og miljøminister i et veldig, veldig, veldig lite land i verden. Hvordan skal du få til dette? Nå jeg heldigvis også president i FNs miljøforsamling, så nå jeg president for alle miljøministerne innenfor FN-systemet. Men det dette også viser at dette kan ikke et land gjøre alene. Du må følge opp de internasjonale avtalene. Så det dette handler om å få en reell forsterking av Parisavtalen. For verden den testen nå i begynnelsen av neste år, hvor alle land skal melde inn forsterket mål. Det må ta et stort nå sprang. Vi skal forhandle fram Parisavtalen for natur i Kina til neste år. Der Norge sentralt plassert. Vi hadde den viktigste konferansen nå i juli i Trondheim. Og så må vi følge opp det også fram til FNs miljøforsamling og den som jeg da skal lede i 2021, hvor vi må ta tak i det som går på plast andre områder. Så du må ha et internasjonalt samarbeid, og så må vi få klare det som kjernen i Parisavtalen, og det at du må mobilisere på alle nivåer.
Enkeltpersoner må tro på dette. Lokale myndigheter må gjøre sitt. Næringsliv og bedrifter må ta et betydelig ansvar langt utover eller hele verdikjeden og utover sin egen virksomhet. Vi må ha med oss organisasjoner og jobbe helt systematisk og ha sterk nok vilje over lang tid for å få det til. Espen Barth Eide, det ikke noe du uenig I her? Nei, ikke det Ola sa nå. Det ofte sånn at Ola jeg enig om de målene, og så jeg uenig med regjeringen Ola sitter I om hvor sterke styringsgrep som må brukes. Jeg sosialdemokrat, og jeg mener at skal vi oppnå klima, altså skal vi møte klimakrisen I tide, så trenger vi mye sterkere grep enn bare å vente på at markedet gjør det selv. Det en enormt positiv kraft I markedet. Men markedet har det klart best med litt kjærlighet og omsorg fra staten og passe på at man gjennom skattesystem, gjennom avgifter, gjennom støttetiltak, gjennom forskning og utvikling løfter fram det vi vil ha mer av og tør å beskatte det vi vil gjøre mindre av og det gjør vi jo I noen grad, men det må vi gjøre med enda sterkere grep. Og så jeg en glødende internasjonalist, jeg fullstendig enig at vi trenger sterke internasjonale avtaler, men vi må aldri gjøre det til en sovepute for ikke å gjøre hjemme det vi kan, fordi det omtrent ingen land på kloden som har tjent så mye på utslipp som oss. Per innbygger så har vi tjent ustyrtelig mye på å bidra til oppvarmingen av kloden. Da har vi et særlig stort ansvar også, men vi har også særlig store muligheter. Og jeg mener at en aktiv næringspolitikk som tar høyde for å ta klimakrisen på alvor, som leter etter de nye mulighetene for verdiskapning og skape arbeid, og som også ser hen til fordelingsvirkning, helt nødvendig. Hvis vi ikke tar perspektivene fra professor Vatten på alvor, så får vi det ikke til, for det rett og slett ikke mulig å nå klimamålene uten rettferdighet. Man kunne jo prinsipielt sett sa at det så viktig at la oss glemme dette med fordeling, men hvis man glemmer det med fordeling, så vil motstanden bite oss I halen, så du må ha folk med deg, og da må du tenke fordelingsvirkninger, og det, du må erkjenne at det blir vinnere og tapere, og du må på en måte hjelpe de som ville vært tapere hvis man ikke gjør noen løft for å få dem med inn I det grønne skiftet. Du skal få ordet etterpå, Elvestuen. Jeg har bare lyst til å bite meg fast litt når du først sier, Barth Eide, at motstanden vil kunne komme tilbake og bite oss I halen. For hvis det det sånn kanskje at markedet har det klart best med litt kjærlighet fra staten, men det gjelder vel kanskje også folket og de som opplever at byrdefordelingen I dette nye lavutslippssamfunnet urimelig. Ja. Og til å hjelpe oss litt med å sette det I perspektiv, så har vi en dame til som vi skal ha med på scenen. Hun historiker og advokat. Hun har jobbet I Verdens Naturfond og I Statoil. Hun representerer intet mindre enn 204 millioner fagorganiserte I 162 land. Just Transition bidrar til å lage gode og ikke minst konkrete planer for dette grønne skiftet som vi skal igjennom. Ta vel imot Just Transitions direktør Samantha Smith. Good morning, everyone, and thank you very much, Irena. So I think in this debate, we might be asking the wrong question. So we're asking whether climate action can be fair, but in fact, we already know how it can be fair, and we should be asking ourselves, what is it that we can do in Norway so that climate action is both fair and seen to be fair by citizens? Because this is also a question about democracy. It's a question about inequality. How do you make a more equal society where people perceive the benefits of reducing emissions and having better air quality? So I work with Just Transition in a really concrete way. The Just Transition Center works with unions around the world to help unions and their members get concrete plans for this big transformation that we need in order to reduce poverty and inequality and also reduce emissions. And that can be everything from a collective bargaining agreement to a law or a policy or even sometimes just a process with the government. For example, we worked with the city of Oslo and the unions here to get that. Just Transition comes out of international cooperation. It's part of the Paris Agreement. And so when we talk about how we have to strengthen the Paris Agreement, we should also be talking about how we can strengthen the voice of workers and working class people in climate action and how we can make sure that people are involved in shaping the jobs and the futures that we need in order to do something meaningful on climate. Just Transition is a pretty simple concept. It's built on fair tax,
It's built on social protection, a strong welfare state. It requires the voice of organized labor in cooperation with employers, government, sometimes civil society, to make plans for how we're going to do this enormous task that we have on climate. And if this sounds very sort of vague and not concrete, I can also just say that we have examples now of just transition from countries all over the world. I've just returned from the United States, for example, not really a place where people think that much about inequality and climate change, where US unions are working with employers and state governments to get big plans for offshore wind, for buildings and energy efficiency, and for public transport. All with this focus on making sure that the new jobs are good jobs, and that people who are working in today's industries with high emissions, that none of those people will be left behind. But in Germany, in the Netherlands, in Spain, in New Zealand, in Australia, in the UK, in Scotland, but also in countries like South Africa, Brazil, and Nigeria, unions are working to try to make sure that we have a future because there are no jobs on a dead planet. Irena, you asked me to say a couple of words about Norway, so I will. And I guess what I would like to say is three things. So first of all, we're talking about toll roads, and that's important, right? That's a concern, certainly for people who, for poor and working class people, maybe less of a concern for others who are also very noisy about this. But actually, as a country, we face a really, really big challenge. And that is that, as Espen said, we need to transform the economy, and especially some of the biggest parts of our economy, that would be the oil and gas sector. And that is something that I would say everyone knows. We don't know how to do it. We don't know exactly when we have to do it. But we know that if we don't start doing it now, it's not going to happen. And I have to say, from looking at the experiences of other countries, this is not something the market is going to do for us. So the market is not sorting out inequality in this country. It is increasing. And it's not sorting out emissions. They are also increasing. And so we need to talk to workers. We need to have industrial strategy to start diversifying the economy with offshore wind, with carbon capture and storage, perhaps with some things we don't see yet. But if we don't have organized labor and employers and government at the table working on this now, then it is not going to happen in time. The other thing I want to say about Norway and climate policy is, Arvid, you said that often the benefits of climate action are not really felt by people. But in Oslo, in fact, we've had a huge improvement in air quality in a relatively short period of time because of transport policy and other issues. And that's actually a huge direct benefit for every poor and working class person who lives in Oslo, because if you're poor and you're working class in Oslo, then you are living near roads with lots of traffic, you have much worse air quality, and you can look at the numbers. People have much higher incidences of asthma and other diseases related to air pollution. So let's look at this from the perspective of how can these different things that make up our climate policy, how can they be good for poor and working class people? How can we make public transportation so abundant, affordable, safe, and maybe even free that it actually makes life better for people? Thank you. Thank you so much, Samantha Sweet, for this introduction also to Just Transition's important work. And we will have to, change a bit between my fluent Norwegian and English and see how we're doing in this. But thank you so much. Hvis vi går tilbake til det både Vatne og Samantha Smith snakker om utfordringene både globalt og nasjonalt, hva tenker du, altså arbeiderklassen, Ola, det ikke noe du liksom veldig ofte snakker om offentlig, men tenker du på den? Jeg tror jeg snakker om det veldig ofte. Jeg kaller meg jo at jeg den grønne næringsministeren. Og akkurat den utfordringen er jo den doble vi har, er jo på den ene siden må vi kutte utslipp like raskt eller raskere enn resten av verden, fordi vi har den kapasiteten. Og så har vi den egne norske
utfordringen, at vi må vekk fra den oljeavhengigheten vi har i næringslivet. Så vi må, og det helt avgjørende at vi klarer å ha den bransjen med oss I det skiftet vi skal igjennom. Og jeg mener vi ser mye tegn på det. Det klart på de største og mest opplagte den havvindsatsingen som Equinor gjør, men også andre, men også I den næringen som jobber opp mot da, olje- og gassbransjen, så har du mange nå som jobber inn mot å se på kutteutslipp innenfor skipstrafikk, innenfor norske verftene, så det en voldsom endring inn mot det som elferger, andre tiltak som vi gjennomfører. Og du ser også ellers når vi drar I gang også det som går på biodrivstoff, så ser du at det innlandet, det som trenæringen I Norge, nå også har bedre tider. Så på område etter område vil du se eksempler, men du vil si bedrifter I hver kommune I Norge der klima- og miljøpolitikken driver næringsutvikling. Men hvis vi tar den store elefanten I det norske rommet først, nemlig olje og gass, så det sånn at omtrent 22% av Norges inntekter kommer fra olje- og gassektoren. I år, om oljeprisen ligger omtrent på 2018-nivå, så får vi nær 300 milliarder kroner inn I statskassa. Og da jeg sjekket klokka 7 I dag morges på oljefondets verdi, så tikket den seg godt opp forbi 9.353 milliarder kroner. Den har gått opp 1.000 milliarder kroner bare siden nyttår. Hvordan skal man egentlig endre en oljesmurt økonomi til å bli grønn, Espen Bartheide? Men det du, oljefondet jo et veldig viktig bidrag til det, fordi at de oljefondet jo ikke olje lenger, det jo penger. Altså det verdipapirer, det eiendom, det aksjer, som ble til gjennom summen av tidligere oljeinntekter pluss fornuftige investeringer. Og I flere gode år så får altså oljefondet mer tilførsel fra return on investment enn fra ny olje. Så vi jo I den helt unike situasjonen som ingen andre at vi har satt det meste av det vi har tjent ute I Nordsjøen på bok. Ikke sant? Slik at vi har jo en grunnkapital som helt fantastisk, og den blir jo ikke borte selv om oljeinntektene går ned, og oljeinntektene går ned. Det sier også regjeringen. Det ikke så kontroversielt som det høres ut som, fordi at regjeringens perspektivmelding fra 2017 påpeker at Norge på sikt ikke vil leve så mye av grunnrente som vi gjør nå. Så dette må vi forholde oss til. Og det som jeg tror utfordringen for oss nå at vi må... Altså, mye av det Ola sier her riktig, at vi ser en del tegn til at man nå begynner å bli oppmerksom på nye muligheter. Men det fortsatt sånn at det lønner seg aller mest å plassere pengene I olje og gass. Og det gjør at vi gjør mindre av de nye tingene enn finner, svensker, dansker, tyskere, nederlendere gjør, fordi vi kan lene oss på det som går bra nå, samtidig som vi vet at om 15-20 år så går det ikke så bra. Helt uavhengig om vi tar beslutninger I Norge om utfasning eller ikke, fordi at fremtiden ikke så lys for olje og gass, og vi må tenke dette inn I vår industrielle strategi. Og der ønsker jeg mer målrettet aktivitet, særlig for å lete etter de broene hvor man kan gjøre de tingene man gjør nå, men I en grønn kontekst. Havvind et veldig godt eksempel. Arbeiderpartiet etterlyste en aktiv havvindstrategi som virkelig satser på dette, ikke bare som et energipolitisk redskap, men også som et industripolitisk løft, fordi det akkurat I sånne næringer du kan finne etterbruken av de arbeidstakerne og den kompetansen vi har I oljebransjen nå. Ja. Elvestuen, du skal få en replikk, og så skal vi ha en rest av panelet. For det som vi har jo bygget opp alle virkemidlene de siste årene. Alt fra hele virkemiddelapparatet I Norge, fra forskningsmidlene, som betydelig økt fra 2013 til nå. Du har miljøteknologiordninger som betydelig økt. Du har Enova, som har muskler også til å ta beslutninger om havvind, uten at det går utover andre prosjekter som vi har, og samtidig som vi starter nye ordninger som et nullutslippsfond på 1 milliard nå I vår. Så apparatet der, og man har også tilrettelagt de områdene hvor du kan ha det I. Og vi leder an på særlig innen transport, det ingen som mer offensive kommet lenger enn Norge. Ja, ute blant folk så det elbilsatsingen som der. Det en elbilrevolusjon, viser hvor fort det kan gå. Men det like viktig, og særlig for norsk næringsliv, så det jo det du gjør inn mot tungtransport. Få den over også på nullutslipp, og også innenfor skipsfart, hvor du jo har våre bedrifter som utvikler de nye teknologiske løsningene, hvor vi ligger I front. Så dette må vi gjøre enda mer, men det ingen tvil om at vi ligger langt fremme for å få det til. Silje Ask Lundberg, du jo enig, opplever jeg, og det sa du også I går, at regjeringen gjør mye bra, men det går ikke fort nok. Det ikke sånn? Jo, det jo det som kort oppsummert, så det sånn. Hva vil du at skal skje?
Nei, altså, det jeg vil skal skje jo at man møter den på en måte virkeligheten som vi står overfor. Altså at vi må halvere utslippene innen 2030, det 11 år på oss, med en politikk som faktisk matcher det. Og det, ikke sant, Ola pleier å si at, at den mest ambisiøse klimapolitikken som noen gang har blitt ført til den som føres nå. Og det kan jeg nok helt fint også forsøke å gi han rett I. Og det jo det som på en måte utfordringen, jo at man aldri har ført en klimapolitikk som har vært, som har vært nok, fordi at de utfordringene vi står overfor så vanvittig stor. Og da handler det om å fase ut olje- og gassnæringen. Men så handler det om å gjøre det på en rettferdig måte. Ikke sant? For det jo helt riktig sånn som Cemente sier, at man må ha med seg folket på å gjøre det. Og da man også helt avhengig av at folk ikke tror at man står uten en jobb I morgen. Og det å kunne ha en rettferdig omstilling helt alfa og omega, at vi ikke gjør det sånn som, ikke sant, da oljeprisen plutselig falt, og 50 000 mennesker mistet jobben sine I løpet av 2 år, og hadde ingenting å gå til. Ikke sant? Det var null plan, det var ingenting, fordi vi hadde ikke sett for oss at noe sånt kunne skje. Det var på en måte, oljenæringen var så fantastisk, og alt gikk så bra, så at plutselig 50 000 mennesker skulle miste jobben på 2 år, det var helt utenkelig. Og det jo det vi, så kan vi være uenige om når det skal skje, ikke sant? Det jo det vi krangler om. Når denne utfasingen skal være? Skal det være en styrt utfasing? Men på et eller annet tidspunkt så kommer jo den, så kommer det enten fordi forhåpentligvis for det som jeg vil, at vi slutter å lete etter mer olje og gass, og vi forstår at norsk olje og gass også en del av problemet, og fase den ut. Eller fordi vi ikke forstår problemet, og bare kjører på, og klima går ad undas. Men så blir det tomt. Ikke sant? Men uansett så kommer man til å måtte ha en plan for hva det de menneskene skal gjøre da. Og det jo der det veldig lite, altså, der det ikke akkurat så veldig mye futt å få fra noen av egentlig politikerne på sånn, hva det, hvordan omstillingsplan det man skal ha. Fordi med en gang man begynner å pirke bort det der, da blir det litt sånn, da blir det veldig farlig. Fordi da, og det handler jo ikke om å, ikke har respekt for oljearbeidere, eller ikke forstå eller anerkjenne at jobben de gjør god og viktig, fordi de gjør jo på en måte bare den jobben de satt og gjør. Men det handler jo om hvordan politikk det man skal legge opp for fremtiden, og hva vi skal leve av I fremtiden. Og vi kan ikke fortsette å tro at vi skal leve av det som vi gjorde I går. Fordi vi vet at den måten vi lever på I dag, den skader klima, den skader naturen vår, og den ikke bærekraftig, så vi nødt til å gjøre noe nytt. Mimi Kristiansson, for du jo topplistekandidat for Rødt, og dere jo utgangspunktet for revolusjonen, men så flytter du hjem til Stavanger, der annenhver nabo og folk du møter på gata jobber I olje. 270 000 mennesker jobber I petroleumsindustrien. Da blir det brått ikke så enkelt med revolusjonen likevel. Fortell om det. Altså, de ikke alle sammen får jobbe I revolusjonen, hvis de interessert I det, men... Nei, altså, I utgangspunktet så, det vi skal gjennom nå, kan bare få si en ting før vi begynner å snakke om naboene min I Stavanger, det perspektivet som professoren hadde I stad, rettferdighet I klimadebatten, det bør jo egentlig handle om folk I tredje verden. Altså, det åpenbart at hovedårsaken til at klimagrepene må tas, at det urettferdig for de fattige folkene I resten av verden, at vi forurenser så mye som vi gjør. Men det ikke det vi kalte inn her for å snakke om, så vi får snakke om naboene I Stavanger her da. Og... Nylig så fikk vi regntøy fra naboen da, fordi de har en litt eldre datter enn oss. Og de begge to jobber I olje. Og da det sånn, de spør meg, vil du at jeg skal miste jobben min? Og så tenker jeg, ja, kanskje, nei, kanskje, hva skal du svare til det? Og da svaret, da nytter det altså ikke å ha noen ambisjoner, planer, løft en gang 50 år frem I tid. Hvis hver tredje arbeidstaker I Stavanger skal miste jobben sin, så kanskje jeg eller noen andre som I det hele tatt kommer til den byen, går rundt og snakker om noen jobber I noen havvind I 2050, som ikke finnes. De har jobber, de har lønnslipper, de har livene sine her og nå de. Og det bompengeopprøret, det ikke en brøkdel av det opprøret du vil få hvis du skal begynne å legge ned jobber I olje- og gasssektoren. Det virkelig noe som rammer skjevt og rammer folks økonomi. Så da spørsmålet, hva gjør vi med det? Hva løsningen på det? Og løsningen på det jo at vi begynner å bygge opp parallelt med olje og andre industrier I Norge. Og så snakket Espen om pengene vi har på bok, oljefondet. Jeg tror
det är liksom politiker infallsvinkel på en måte, Espen, för det att ingen vanliga folk tror jag förhåller sig till de 9000 miljarderna. Det tror jag det mest med politiker med ser på det tallet, men de förhåller sig brukar den ju varje dag. Nej, de brukar sig av oljefonden kvar dag. De brukar hundrevis av miljoner avkastningen. De brukar sig av avkastningen. Det med bruk av är oljeintäkten det med tjänar och det viktiga för Norge är inte pengarna, det är jobben. Och då är frågan vilka jobb är det man lager? Och då må vi I gang med att bygga andra typer näringar. Och där är det ju Ola Skröder och havvindsatsningen. Samtidigt så säger ju alla som har något med havvind att göra, de säger att regeringen gör för lite och det gäller säkert de föregående regeringen och regeringen för det och regeringen för det. Men frågan är vad ska vi göra då? Jo, då ska vi bruka en större del av det norska oljefondet på att genomföra ett grönt skifte I norsk ekonomi och på att bygga upp nya industrieventyr. Och när de jobben börjar att bli lyst ut, det är då du kan acceptera, hvis du jobbar I olja, att du kan jobba ett annat sted. Men hvis du inte kanske får det, det kan ju hända att det sker ett brudd, akkurat som vi hade med förra oljeprisfall, att 50 000 försvant ut. Det är ju inte gitt att vi kan kontrollera detta. Statsråden har bett om ordet och också Bart Eide. Ja, det mest närliggande är vi måste följa med på vad som sker I Europa, särskilt när det gäller gas. Europa kutter ut kull. Nå, hvis det blir, når de blir enige om å bli klimaneutrale I 2050, så kommer de til å gå løs på det gassforbruket veldig fort. Det kommer til å påvirke inn hos oss. Så det ikke sånn at det vi som velger når vi skal ta dette nedtrekket, det kommer. Men jeg helt sikker på at vår største utfordring, det ikke aktiviteten I olje- og gassektoren. Den skal vi klare å erstatte. Vi har et konkurransedyktig næringsliv. Ser du på leverandørindustrien, så den allerede I dag, særlig etter siste Etter 2014 så det mye mer orientert inn mot flere områder I dag enn det de var før det siste oljeprisfallet. Så de har godt posisjonert. Og som jeg sier, klima- og miljøpolitikken driver en næringsutvikling langs med hele kysten. Det helt fabelaktig å se hvordan utviklingen, særlig innenfor det maritime sektoren, Ja, nå bygger de cruiseskip, Ola. Nå bygger de cruiseskip, det veldig miljøvennlig. Ja, cruiseskipene må også over på null. Men så det neste selvfølgelig det som blir utfordringen, at vi klarer ikke å erstatte de enorme inntektene vi har hatt fra petroleumssektoren. Så vi må se på hele innretningen, hvordan vi har vår økonomi. Vi må driftes mer effektivt når du skal over I den fasen, eller så sitter vi og tærer og bruker opp det oljefondet alt for fort, og det blir ikke for fremtidens generasjoner, det blir bare for å opprettholde noe som ikke mulig å ha over tid. Men Elvestuen, pengene ligger forvaltes av finans, og det det Siv Jensen som passer på. Og 22% av inntektene våre kommer, altså, ligger også hos Kjell Børge Freiberg I olje og energi. Og Jon Georg Dale ville at det skulle lukte asfalt I hele landet. Så du har jo på en måte noen utfordringer på hjemmekontoret som kanskje må tas hvis du skal få til de vridningene. Eller har du de virkemidlene som du trenger for å dra Norge I grønn retning? Hovedvirkemidlet for å gjøre dette næringslivet selv. Når vi ser på det som de norske veikartene, Nå det 16 stykker som laget. Vi hadde klimakonferanse med næringslivet nå før sommeren. Så jo de og mange mer offensive enn det de fleste klar over. Hvor man virkelig ser på hvordan skal man bidra for å komme I null utslipp I 2050. Så vi har jo en sterk vilje og en mobilisering som ligger der samtidig. Og det godt samarbeid med arbeidstagerorganisasjonene omkring de målene. Dette må vi bygge videre på. Og så må vi lage lover og regler, bruke skatter og avgifter, klokt gjøre pålegg og lage forbud der vi trenger det for å drive denne utviklingen fremover. Og målsetningen der. Vi skal ned 45%. 45% fram til 2050. Vi I gang med ny klimakur. Denne planen skal legges fram neste sommer, og vi har avtale med EU om hvordan vi skal, at vi må gjennomføre, sånn at du også har det trykket på gjennomføring på en helt annen måte nå enn det du har hatt tidligere. Bart Eide. Ja, I forhold til det Mimir sa, fordi det utrolig, hvis jeg hørte det riktig, og det mulig jeg ikke gjorde det, men hvis jeg hørte det riktig, så hørtes det litt ut som norsk olje og gass, som prøver å skape inntrykk av at liksom hundrevis av millioner går rett fra olja og rett inn I statskassen. Det feil. Det ikke sånn det fungerer. Det klart, lønningsposen til oljearbeideren kommer rett fra overskudd I oljen, ja. Men inntektene går via, hovedmengden av de inntektene går via oljefondet, og det der I alle fall. Så det, hvis oljeinntektene... Ble... Men mener du at det ikke oljepenger, oljepengene? Hvis olje... går via oljefondet? Hvis jeg blir ferdig først, så snakker du etterpå. Ja, ja. Fordi dette litt viktig, for det ganske viktig myte I Norge. Altså hvis
oljepengene er ikke oljepenger lenger når de investeringer i eiendom, aksjer og verdipapirer og sånt i 10.000 selskaper. De ikke lenger oljepenger. De var oljepenger. Nå de noe annet. De pengene har vi i alle fall. Det klart, hvis oljeinntekten blir borte, som jeg på ingen måte argumenterer for, men teoretisk, hvis det blir borte, så blir ikke oljefondet borte. Hvis vi forvalter det godt, så fortsetter det å vokse. Men det vokser litt saktere, fordi det da bare får tilførsel fra investeringer, ikke fra økt olje. Det betyr at sjokket ikke så stort som mange vil ha det til. Men for all del, veldig mange mennesker lever jo i denne næringen, og de tjener jo lønningene, så det vi jo helt enige om. Og derfor så det helt uaktuelt å gå ut og si at vi skal stenge ned de jobbene. Men der jeg tror vi enige, at vi må begynne nå i å lage de arbeidsplasser som erstatter det. Men den her myten om at 22% av statens inntekter bare faller bort, rett og slett feil. Fordi kloke hoder, kloke sosialdemokratiske hoder, hvis jeg vil legge til, organiserte seg slik at vi har satt veldig mange av penger på bok, og vi har dem uansett. Det betyr at vi tok altså den æren hvor vi tente masse på olje og skapte en varig kilde til velstand i Norge som vi skal være ekstremt stolte og glade for. En utømmelig kilde til velstand ja. Kan vi jo håpe på, men vi skal først kjapt dra inn med Lundberg og så Kristiansson. Ja, bare litt tilbake. Jeg har ikke tenkt å diskutere oljefondet mer, så dere kan jo ta den på bakgrunnen. Men bare til det Ola sa om på en måte hva man gjør og sånt, så utfordringer jo at man gjør flere gode ting på klima, men så utfordringen, hva gjør du da som skaper flere og mer utslipp? Og der gjøres det jo alt for mye investeringer. Det ene, det har jo vært prestisjeprosjektet denne her regjeringen, nye veier. Altså det bygges motorvei i det her landet som aldri før. Det har aldri blitt bygget så fort, så stort og også så unødvendig. Altså hvis man sammenligner standarden for å utløse motorvei mellom Norge og Sverige, så det i Norge trenger man færre biler for å utløse motorvei enn i Sverige. Og det jo det her også, de her veiene, mange av dem betales jo igjen med bompenger. Og det de svarte bompengene, de bompengene som går da til å finansiere svære og helt unødvendige motorveier. Altså ferjefri E39. Det så mye som kommer til å skje her som helt unødvendig, og som da også skaper frustrasjon fordi man må betale for de her. Men så det på en måte det en gjør, og så har du ikke sant, rekordtildeling på rekordtildeling til oljeindustrien, og det jo nye områder. Sånn at det en ting, ja, vi skal vente og se hva som skjer i EU, og vi håper at de gjør masse bra på klimapolitikken, men vi kan jo gjøre noe bra her hjemme også da, og ikke bare vente på at de tar grep i Brussel. For det har man jo fullstendig mulighet til. Og da jo det i hvert fall smarteste å gjøre, jo kanskje å slutte å sette nye rekorder i å tildele nye tillatelser til olje- og gassnæringen, og gå stadig lenger nordover. Det helt hårreisende politikk, og det hårreisende at man gjør det i 2019. Hårreisende politikk, Elvestuen, det må du nesten få svar på. Det som viktig at du setter rammene for det som oljenæringen, og det har vi gjort. Og det at du setter rammen, da siste kampen var Lofoten, Vesterålen og Senja, den som kommer til neste år, da hvor du skal sette iskantsonen. Den kommer til å bli kjempeviktig. Og så det klart at når man snakker ja, tildelingen kan man diskutere. Men dette du kan ikke likestille de leitelisensene med at dette nødvendigvis blir produksjon og utslipp. Det er langt frem i tid før du tar de beslutningene. Og ser du på tallene, så går investeringene i petroleumssektoren 13, 14, 15, 16, 17 gikk nedover. Og så har du en økning nå, det på grunn av ett felt, det Johan Sverdrup, som drar opp dette, men uten den det ingen tvil om at dette går nedover. Men altså, vis meg et drivverdig funn som regjeringen så har sagt nei til. Det har aldri skjedd. Sånn at når man driver nå og leter på den norske statsin regning for øvrig også, i Barentshavet etter nye funn, hvis man gjør drivverdige funn der, tror du virkelig at den norske regjeringen kommer til å si nei til det? Fordi nettopp sånn som du sier, man har på en måte helt abdisert når det kommer til oljepolitikken. Man sier bare, ja, men vi satt noen ramme i forvaltningsplanen. Vi sa, ok, man kan søke på noe letetillatelse her. Men det har på en måte blitt det samme som blankofullmakt. Ja, Miljødirektoratet har aldri sagt nei til en utslippstillatelse der. Dette kjenner du veldig godt. Vi har hatt diskusjoner om iskantsonen. Det hadde vi i forrige stortingsperiode, hvor dette var en stor sak. Stortinget besluttet at denne beslutningen skal tas nå ved neste forvaltningsplan. Den skal legges fram for mitt departement nå til
neste år, hvor dette skal sette rammen nordover, som kjempeviktig. Og ja, nei, jeg tror når vi er i hele den diskusjonen om klimarisiko, klimarisikoutvalget, hva det klokt å investere i årene fremover, så jeg helt sikker på at dette kommer til å se helt annerledes ut om noen år, nettopp fordi det ikke bare vi som skal kutte utslipp, verden skal kutte utslipp, og du må ha en verden som klimaneutral i 2050, og da har du ikke det grunnlaget for å ta den produksjonen i de områdene som lengst fra land, lengst mot nord, og på dypest vann. Men hvorfor skal vi da leite der? Kristiansson først, og så Barth Eide. Nei, altså, jeg har ikke fristet på å spørre Ola Elvestuen, hvordan synes du selv det går med å sette begrensninger for oljeindustrien? Altså, poenget jo at det jo tut og kjør i oljeindustrien, og den der ideen om at deres rammer for oljeindustrien, en hver person som vet noe som helst om oljeindustrien i Norge, vet jo at med unntak, med det ene hederlige unntak av Lofoten-Vesterålen, så får jo oljeindustrien absolutt alt de peker på i Norge. For akkurat de områdene det, og den breddegraden som man på en måte kunne ikke bore nord for før i tiden, den jo bare flyttet oppover, og snart driver med å holde på opp i Arktis. Og da spørsmålet, vi har en enorm utfordring foran oss, og det å flytte større deler av Norges økonomisk aktivitet fra olje over til andre ting. Da tror jeg, personlig da, at det lurt å begynne med det arbeidet nå, når ikke olje allerede har gått i dass. Jeg tror ikke det lurt å vente på, altså heie oljeindustrien fram over stupet, og så når den krisen kommer, snu seg rundt og leite til noe havvind. Jeg driver igjen. Jeg tror det lurt å begynne med det arbeidet nå, og poenget, men bare svare helt konkret på dette, Ola, for vi hadde jo en oljekrise nå, som jo mange folk i Oslo synes til å virke at var en positiv ting for klima, det det jo slett ikke. Men man hadde jo en oljekris nå, og da spørsmålet, ble Norge mindre oljeavhengig gjennom og etter den krisen? Nei, nei, ingenting med like oljeavhengig, for faktisk mer på oljeavhengig etter den krisen enn vi var før den krisen. Og da spørsmålet, da må det jo være noe som galt med måten vi fører politikk på, når selv ikke fallende oljepris er i stand til å gjøre oss mindre oljeavhengige enn det vi var. Nei, vi ikke mer oljeavhengige. Men du har den Johan Castberg som kommer inn, eller så går dette andre veien. Ellers så det, ja, jeg også som Venstre, vi har sittet utenfor regjering og stemt imot Johan Castberg, vi har stemt imot Goliat og gjort disse tingene. Så det jeg, det at du kommer inn i regjering som gjør at det blir vanskelig? Nei, men du slåss dine kamper. Nei, jeg slåss mine kamper når jeg går til valg. I forrige gang så var det en store kamp. Det er helt riktig, du slåss dine kamper når du går til valg, og så taper du de i siden. Nei. Nei, dette faktisk mye mer seriøst enn dette. Dette de avgjørende kampene. Når du nå, Johan, Lofoten, Vesterålen og Senja, det ikke bare den. Jan Mayen åpnet dere. Vi har lukket den igjen. Og vi har tatt med Mørebanken, og det har tatt med også langs med Agderkysten. Det neste, og det helt klart at det neste store, iskantsonen, som også inne i den regjeringen som vi har gått inn i, at den skal tas der. Og det klart vi skal utvikle også vår politikk for å ta nye kamper når vi skal inn i valget ved 2021 og 2025 og fremover. Men det ingen som kan si at Venstre ikke har levert på det vi skulle gjøre når vi har gått inn i valgkamper, satt opp en prioritering på Lofoten, Vesterålen og Senja, satt en prioritering på andre områdene, og det levert på samtidig som det et klart flertall på Stortinget som har vært der og åpnet det opp, og jeg mener det riktig å prioritere åpne resultat. Vi skal gå inn for landing med olje, men vi må ta inn Espen Barth Eide, fordi jeg vet at du både har bedt om ordet flere ganger om det, og veldig opptatt av det. Så aller først så tror jeg du har bedt om ordet til noe som blir sagt før. Du kan ta det først, så skal få en utfordring. Nei, altså jeg bare si at jeg tror det utrolig viktig nå at vi skjønner at vi nødt til å gjøre oss mye mindre avhengig av olje, og det går ikke riktig vei, der har Mimmi rett. Altså vi blir stadig mer avhengig av olje. Ja, det skjer, vi ser sporer til andre ting, og det positivt, og absolutt Olas departement bidrar en del til det, og det ser vi. Men når du ser på makroøkonomi i Norge, så blir vi mer, ikke mindre avhengig av olje. Og det jeg prøver å få fram at samme hva vi bestemmer i Norge, altså det en viktig diskusjon om vi skal fase ut, og hva vi skal prioritere, og hvor fort vi skal åpne. Men det uansett sånn at vi ikke kan leve av olje om 20-30 år på den måten vi gjør i dag, samme hva. Og ikke minst det som nå skjer i EU med
med ren energipakken, hvor de faktisk skal gå inn for en massiv avkarbonisering av det som vårt viktigste marked for gass. Det må vi nå ta inn over oss, fordi at vi var et oljeland. Nå vi stadig større grad et gassland, det vi eksporterer. Det ikke så mye olje, det som nå kommer først og fremst gass. Litt unntak for Kasper, men hovedtrenden der. Gass går ikke til verden, men til Europa. Det en regional vare, det går stort sett på rør, og det markedet kommer til å falle bort. Det viktig, på kort sikt så gass en viktig bro, det sant, som oljeindustrien sier, at det en bro til utfasing av kull, men når de ferdige med å fase ut kull, da skifter flomlyset over mot gass, det må vi ta inn over oss. Så vi må legge grunnlag for nye arbeidsplassen, og da må Mimir si til sine naboer at du vil definitivt ikke ta fra dem muligheten til å jobbe, men det mulig at den jobben de har om 10 år ser litt annerledes ut. Det godt råd til naboen din. Men Arbeiderpartiet har jo, det jo det loddet du har I livet, Ola Elvestuen, at det du som og regjeringen som sitter på vakt nå, og det derfor dere på en måte får det største trykket. Men Arbeiderpartiet, Espen Barteide, dere hadde jo Norges første miljøvernminister, og også verdens første miljøminister I Gro Harlem Brundtland, og I 1987 så slo Verdenskommisjonen for miljø og utvikling fast at miljø må være overordnet alt. Miljø må være overordnet alt. Energiforbruket I rike land må ned, og dagens behov må ivareta fremtidige generasjoner, altså bærekraftig utvikling. Siden 1987 så har Arbeiderpartiet hatt 4 ulike regjeringer om makten I Norge I 14 år. Ble Norge mindre olje- og gassavhengig under Arbeiderpartiets ledelse? Nej, det riktigt. Alltså det jo en kollektiv synd egentligen att vi har alla sammen varit med och det har varit en väldigt bred enighet om att koble alltså vi har haft en stadig mer ambitiös miljöpolitik I Norge. Men så har vi på något sätt koblet den lite veck från olja och gas och sagt att det är en annan diskussion för där har vi internationella kvoter och liksom där får vi se vad som sker där ute. Det som jo sker nu I många lägre också I arbetarrörelsen är att man har börjat att ta in över sig att du kan inte skille, du kan inte koble ut olja och gas från diskussionen om klimat och miljö. Och det är en krävande, jag var helt ärlig på, det är en stor och krävande diskussion för oss och därför är det så viktigt det arbete som Samantha gör och som LO och många nå gör I att tänka igenom hur kan du kombinera omställning med rättfärdighet, alltså just transition. Det är helt nödvändigt att vi tänker helhetlig grepp runt det. Jag vill säga si det på följande måte. Arbeiderbevegelsens store formål I det 20. århundre var å skape økonomisk vekst for å fordele den og skape et bedre samfunn for de mange. Det var et godt formål. I det 21. århundre må vi ha de to tingene, men over det må planetens tålegrenser stå. Så det må, så formålet nå å kombinere en ansvarlig økonomi som ikke bruker opp naturens ressurser med verdiskapning og fordelingspolitikk, altså verdiskapning I et nytt sirkulært bilde. Det krever helhetlig samfunnsgrep, det krever et partnerskap mellom arbeid og kapital, det krever samarbeid mellom arbeidstakere, arbeidsgivere og staten på helt nye måter, og det egentlig litt av den samfunnserfaringen vi tar med oss inn I dette, og derfor mener jeg at klimakrisen forutsetter gode, rødgrønne, sosialdemokratiske svar. Kristiansson? Ja, altså... Poenget nå snakket vi om mine naboer, de veldig omstillingsdyktige, de satt meg til på en trampoline blant annet, så det var vellykka, men poenget bare at spørsmålet I Stavanger, der jeg opplever I olje- og gass I Norge, det ikke sånn at de 270.000 som jobber I og rundt olje og gass I Norge ikke har tenkt seg å jobbe med noe annet. Alle de menneskene, med unntak av selvfølgelig, det jo noen raringer alle steder, men alle de menneskene jo klar over at den næringen på vei nedover. Alle skjønner jo det. Og det handler jo ikke om å ha politisk vilje eller ikke. Vi jo sånn at ferdig med det vi kan finne der ute. Det jo det som realiteten. Og det vet jo best av alt de menneskene som ute der og leter. Så de skjønner jo det. Og da opplever jeg en enorm etterspørsel etter politisk vilje til å sette de samme ingeniørene, de samme sveiserne, de samme plattformarbeiderne I arbeid med noe annet. Jeg opplever at det politikerne de menneskene går og venter på. De sier, ja, gi oss noe annet å gjøre da. Og selvfølgelig, du kan se mye rart og Stavanger, det et rart sted, men det ikke sånn at folk I Stavanger elsker å jobbe I olje fordi det olje. De elsker å jobbe I olje fordi de får lønn. Det det som poenget. Og hvis du kan gi dem noe annet lønnsomt og skikkelig å drive med, så det ikke sånn at det vil foregå en kulturkrig på veien. Jeg nekter å jobbe med havvind fordi jeg så glad I å jobbe med olje. Det ikke sånn det.
Sånn at da spørsmålet, hvorfor skjer ikke den innsatsen? Og for å ta en helt konkret ting, den, jo, men bare for å ta det med havvindsatsingen, så den havvindsatsingen Norge har, den parodisk dårlig, egentlig, hvis du ser i betraktning hva man har fått det. Vi bygger, Equinor vant nettopp et anbud på en havvindpark utenfor New York. De har holdt på i Skottland. I Norge bygger man altså ikke store havvindparker utenfor kysten vår. Det lille som, og du snakket om Enova i sted, hver gang Equinor søker med sånn havvindpark, så sprenger det jo rammene for Enova omtrent. Jo, det er jo det som skjer. Og spørsmålet hvorfor kan vi ikke bruke det statlige oljeselskapet, vi burde jo ikke kalt Equinor, det heter jo Statoil, det statlige oljeselskapet som vi faktisk eier sammen, hvorfor kan vi ikke bruke deres muskler til å bygge ut et sånt havvindeventyr? Og der politikerne i Norge alt for passive. De lar det selskapet holde på med det som best for bunnlinjen til det selskapet, og ikke med det som best for bunnlinjen til Norge, som at vi begynner å gjøre kortsiktig ulønnsomme havvindinvesteringer, men langsiktig lønnsomme investeringer for både klima og økonomi i Norge. Men Enova du tar feil. Enova satt opp til å kunne ta den type beslutning på milliarder av kroner, fordi de har bygget opp i den størrelsen de har, uten at det går ut over noen av de andre prosjektene som de har. Og det en muskel som ingen andre har. Ja, men også må vi passe på at vi skal ikke drive med ulovlig statsstøtte. Vi skal følge et regelverk. Og derfor er det ikke jeg, som kan ta beslutningen på den som på Equinor sin søknad. Den det faktisk de som må ta. Og den det satt opp til å kunne gjøre. Men det med de som må gjøre vurdering om dette gir den teknologiutviklingen. Men du kan snakke litt med Hilda Sætre. Du kan snakke litt med Hilda Sætre og sånn litt grann. Ja, men da eier dem jo. Altså, men vi skal følge et statsstøtteregelverk. Men vi skal støtte et statsstøtte. Vi skal holde oss innenfor regelverket. Og vi skal gjøre to ting. Nei, nå Nei, vet du, Mimmi, nå må du vente litt. Nå skal Elvestuen få gjøre ferdig replikken. Ja, for det kjempeviktig. Ja, petroleumsnæringen. For første må vi satse på det, inkludert havvind. Og det faktisk Equinor som også har den som ligger utenfor Skottland. Og vi kan ikke bygge havvindpark i Norge som det de gjør i Danmark og andre, fordi det djupere her, og vi må ha flytende, og det mye mer krevende. Men du må også bruke den teknologien som det innenfor karbonfangst og lagring. Den må utvikles, den må vi støtte opp under. Og husk på at det veldig mange i petroleumsnæringen som jobber med miljø. Og den kompetansen må utnytte. Det den ene tingen som vi skal gjøre. Og den andre selvfølgelig at du må ha den satsingen for å lage en mer variert økonomi, sånn at du har arbeidsplasser. Og da må du bruke markedet. For vi kan ikke tilby arbeidsplasser. Du må skape arbeidsplasser, og da må vi ha lønnsomme bedrifter langs med kysten og hele Norge. Og det den jobben vi har. Vi må bruke markedet for å få til den omstillingen. Hvis vi følger det arbeidsplassbordet litt, for vi skal skli oss videre fra olje og videre over i andre næringer, og denne rettferdige fordelingen som vi snakker om. I forbindelse med forrige oljeprisfall, så var det jo, som Silje Ask-Lundberg helt riktig påpekte, 50 000 mennesker som mistet jobben. Noen av de fikk jobb i kommuner og fylkeskommuner som i mange, mange år ikke hadde klart å rekruttere kompetent personell, fordi vi har en veldig oljedrevet økonomi. Det var viktig for utvikling av det offentlige Norge. En del fikk også jobb i de næringene som nasjonen skriver mye om, de grønne næringene, jordbruk og skogbruk. Og noen av de skapte en grønn revolusjon i jordbruket, som nå gjør at vi kan produsere for eksempel tomater i Norge, uten klimamessig fotavtrykk. Det et lite mirakel som vi alle burde være ganske stolte av. Og det jo egentlig den type samspill i markedet som vi trenger. Så jeg skal bare dra oss videre inn i landareal litt. Fordi i forrige uke så kom det en ny og veldig alvorlig rapport som Ola Elvestuen så vidt var innom. En IPCC-rapport som handler spesielt om landareal og hvordan vi bruker arealene på kloden. Jorda vår rett og slett både, sånn vi driver den, en utslippsarena, men også en viktig arena for å binde CO2. Det FN sier at vi må ta vare på jorda vår helt annerledes enn det vi har gjort til nå.
Da har jeg lyst til å utfordre dere alle litt, fordi I sommer så skrev Nasjonen om regionplan Jæren. I Rogaland så har vi den beste matjorda I Norge. Alt som mulig å dyrke I Norge, det kan du dyrke på Jæren. Der det sånn at kommunene kan selv, jobbe selv og har styringsrett over hvordan de skal utvikle arealene sine, selv om det noen nasjonale mål for, for bevaring av matjord. Og regionplan Jæren viser at 23 000 dekar, 3300 fullskala fotballbaner planlagt nedbygd de neste årene. Det den beste matjorda Norge har. Hvis vi går tilbake til Arild Vatten, så vi at masse landbruksareal I verden kommer til å forsvinne som en naturlig følge av klimaendringene. Vi kommer til å trenge denne matjorda. Kanskje dette en del av den nye oljen. Hvordan kan du la dette skje, Ola Elvestuen? Nei, det kommer ikke til å skje. Ganske enkelt, dette planer som ligger I kommunene, og det kan ikke gjennomføres på den måten. Og heldigvis har Rogaland selv tatt også tak I dette. Vi har jo fått for plass en jordvernstrategi fra statens side, så tapet av jordbruksjord går betydelig ned. Altså 3500 dekar I fjor, og det et laveste på veldig mange år. Rogaland har satt sitt eget mål om at de ikke skal ta på mer enn 400 dekar I året. Og hvis de følger det, så det 110-115 år før det kommer opp I de størrelsene som vi snakker om. Så dette selvfølgelig og bør være en viktig del av den lokalvalgkampen som nå også, og hvordan disse tildelte, gamle tildelte arealene nå må omdisponeres tilbake igjen, fordi det kan ikke gjennomføres på den måten. Jeg tror det en problemstilling ikke bare der, det I store deler av landet at du har eldre planer med boligområder, industriområder som må tenkes nytt, I lys av denne rapporten som kom forrige uke. Nå ikke dette nytt vi har fått fra IPBES og andre tidligere, men vi må ikke bare stoppe tap av natur, vi må ha mer natur I Norge. Lundberg først, og så Eide. Barthe. Jeg tenker at det som også er viktig hvis vi skal stoppe tapet av natur, jo kanskje også, vi har noen helt fantastiske institusjoner ute I fylkene som heter Fylkesmenn, som gjerne dem som skal følge opp at staten sine ambisjoner nås. Og der har vi en kjempeutfordring med at de har fått en tidligere instruks fra en høyre statsråd om å ikke komme med så mange innsigelser, om å ikke lage så mye trøbbel. At hvis man har lyst til å bygge litt grann greier I kommunene, måtte det gå ut over natur, kanskje går det over litt matjord, altså det, ikke lage så mye trøbbel. Så nå lager de ikke så mye trøbbel. Så de kommer med langt færre innsigelser. Og det som skjer da, jo nettopp det at da forsvinner mer natur, da forsvinner verdifull natur, da kan matjorda forsvinne. Og det det her som problemet, at man har en sånn, det henger ikke på greip, mye av den politikken man har. Man har et overordnet mål at man skal stanse tap av biologisk mangfold I Norge innen 2020. Det kan vi jo si at den når vi neppe, siden det neste år. Men samtidig som man har de her målene, så sier man til statens egne menn, ute I, menn og kvinner da, ute I fylkene, at de ikke skal bry seg om natur. Og da henger det ikke på greip, og det jo det her som blir så forvirrende også for folk. Fordi at man taler på en måte med to tunga I klima- og miljøspørsmål. Så man holder fine og nydelige festtaler den ene dagen, og så tillater man naturrasering den andre dagen. Og da det litt vanskelig å forholde seg til hvordan politikk som egentlig Det bare en grunn til at du skal få ordet nå, at du skal bevise for forsamlingen at du kan replikk. Fylkesmennene som miljøvernavdelinger kjempeviktige for å ivareta den nasjonale naturen. Men kan vi reversere den instruksen? Ja, men du skal fortsette det sånn at fylkesmennenes oppgave å ivareta det som de nasjonale interessene også I arealplanlegging. Det gjelder, og sånn skal det være. Men det også sånn at du vil aldri kunne ta alle disse og stoppe den bit for bit utbyggingen bare via innsigelser. Du må altså gjøre dette en viktig sak, også lokalt, der du har lokale politikere som tar det hovedansvaret, for det der hverdagsbeslutningene tas. Sånn vil det være. Sånn har det alltid vært at det kun en mindre del som kommer opp i det nasjonale beslutningssystemet, og der skal fylkesmennene komme med innsigelser nå, så når man bryter med nasjonale planer, som tidligere. Sånn at da, bare sånn at da den instruksen som gikk fra Sanner, den reversert?
Det som vi har blitt enige om, og det som ligger I... Si ja eller nei til det. Svar ja eller nei på det. Den instruksen som gikk fra statsministerens kontor om at de skal si ja, være ja-kommuner, skal, skal det... Nei, det var at de ikke det sier det ikke. Det ingen... Du skal ha en bedre koordinering. Den som den, at du skal koordinere mer med de som innsigelsesmyndigheter, det tror jeg alle enige om. At det her var mye forskjellig som dukket opp tidligere. At du har en, at du har en del av det. Men at fylkesmenn skal komme med innsigelser når det tydelig brudd på det som nasjonale interesser, selvfølgelig skal de det. Bart Eide, nå sier Elvestuen at dette kommer ikke til å skje. Tror du på det? Jeg må si her enig med Silje, fordi at... Ikke bare har vi den instruksen, men også vi har et intervju med statsministeren som jeg tror var forrige helg, og jeg tror det var Bergens Tidende, men det var I hvert fall forrige helg. Og der hvor hun, jeg I hvert fall leste det, og mange med meg leste det som at nå skulle staten være enda mer forsiktig med å blande seg, fordi det ble for mye inngrep og for mye trøbbel lokalt. Jeg veldig for lokalt selvstyre, men det noen områder hvor det lurt at man har et overordnet blikk. Fordi ikke sant, det litt det samme dilemma som Vatten nevnte. Akkurat det ene kjøpesenteret endrer ikke verdens klima veldig mye. Men at alle tenker sånn, endrer verdens klima, og endrer altså adgangen til landjord og biodiversitet. Så her trenger vi å ha litt stramme grep fra toppen, og jeg opplever at det gode tale fra Ola, og så andre deler av forvaltningen mener at nå skal vi se litt mer mildt på dette her, og la de lokale bestemme litt mer. Samtidig som tap av jord går ned, du innfører da forbud mot nydyrking av myr, og du har initiativ på initiativ nettopp for å ivareta natur. Vi skal rusle litt videre fra natur til rettferdig eller urettferdig fordeling av byrder. Noen må betale, sa Dagens Næringsliv på leder- og kommentarplass ganske syrlig da dette bompengeopprøret startet. Og det jo helt opplagt. Noen må jo betale. Men hvem? Altså, når folk reiser seg opprør mot alt fra bompenger og vindmøller, så kan man jo spørre seg om de politiske prosessene gode nok, og at dere politikere får med dere folket da, I den endringen og transformasjonen som skal skje. Hvem det som skal få avgiftsfritak, og hvem det som skal lide eller nyte godt av grønn omstilling? Mimer? Nei, altså, det jeg tror de aller fleste I Norge vil I alle fall si seg enig I, det at klimasaken en av våre tids viktigste saker. Og så spørsmålet, hvordan fordeler du byrdene av den saken? Og da realiteten sånn at hvis du bare får ta den bommer inn I den byen jeg kjenner best, nemlig Stavanger, så realiteten sånn at da, hvis du må betale 200 kroner for å levere ungene inn I barnehagen, hente de hver eneste dag, det altså ikke holdbart. Det ikke en holdbar løsning. En ting at folk blir utrolig forbannet av det, og det utløser alle mulige slags velgeropprør og bompengepartier og gule vester og alt mulig, men det altså ikke en rettferdig måte å gjøre det på. Sånn at vi kan ikke... tillate oss bare fordi klima en viktig sak og kaste all sosial rettferdighet på båten og begynne å innføre flate og dermed usosiale avgifter. Og så spørsmålet, du sa veldig morsomt, Dagens Næringslivs leder noen må betale. Det ganske morsomt at Dagens Næringsliv skriver det, for som regel Dagens Næringslivs lesere de som ikke vil betale. De vil ikke betale arveavgift, de vil ikke betale formuesskatt, de vil ikke betale eiendomsskatt, men noen må betale. Noen! Og det selvfølgelig noen andre enn oss. Det noen andre som må betale det. Og da spørsmålet, skal vi legge om, sånn som Ola Elvestuens parti vil, fra et rødt til et grønt skattesystem? I mine øyne, ikke noe smart. I mine øyne det en dårlig strategi. Et sånt skattesystem som ikke tar høyde for sosial ulikhet, det vil over tid, en ting disse velger på en gang, men det urettferdig. Og da spørsmålet, hvis vi skal prøve å for eksempel begrense bytrafikken I Norge, altså man bør ikke kjøre så mye bil I byene, det mulig å gjøre? Ja, det jo fullt mulig å gjøre. Vi kan bygge bilfrie sentrum, som jo veldig mange norske byer har mye av. Vi kan bygge ut kollektivtrafikken, skattefinansiert over statsbudsjettet. Vi kan gjøre en haug med sånne grep, men vi bør ikke... velge de dårligste og mest usosiale måtene å løse dette på, og bompenger en sånn dårlig og usosial måte. Ask Lundberg først, og så det... Ja, altså, her blir det litt oppgitt av Mimir. For det første så tror jeg også at det viktig å huske at, og I hvert fall jeg tenker viktig å legge til grunn, at hadde vi ikke ført en god klimapolitikk, så ville verden vært mer... Verden blir mer urettferdig hvis vi ikke har en god klimapolitikk. Norge blir mer urettferdig hvis vi ikke har en god klimapolitikk. For det også sånn at klimaendringene rammer jo urettferdig
også i Norge. Ikke sant? Og når klimaendringen rammer I Norge, det noe som vi på en måte har begynt å snakke om de siste årene, virkelig, når man endelig har begynt å få øynene opp for tørke, for flom og så videre, så du også, hvor godt forsikret du da? Du kjemperik og har nydelige forsikringer, eller du det ikke, ikke sant? Eller har du det ikke? Sånn at klimaendringen rammer urettferdig også her. Og så det klart at hvordan skal man da løse det? Og så og hvordan skal man se fordelingseffekten I det? Så det som viktig jo, det veldig rart at man på en måte på miljøavgifter tenker at det skal være miljøavgifteren som skal være også sosiale avgifter. Det som man da må gjøre hvis man ser da at miljøavgifteren rammer skjevt, at det særlig barnefamilier, da må man se på hvordan andre ordninger kan man da sørge andre ordninger som da kan sørge for at du utjevner I så fall den skjevheten. Ellers kan man også se på sånn som Naturvernforbundet har foreslått, innføre karbonavgift til fordeling. Som jo da også vil være et insentiv da, til nettopp å dempe din egen forurensning, men hvor du også jo får tilbake på en måte penger, får tilbake del av det du skal ta. Men vi må på en måte huske at gode klimatiltak, enten det være seg energieffektivisering, kollektivtransport, men også redusert biltrafikk med bompenger gjerne, jo tiltak som utjevne, eller som virker sosialt utjevne. De aller fattigste I Norge har ikke bil. Og i denne bompengedebatten så tar man alltid og skyver de fattigste foran seg, men de aller fattigste har ikke bil. Og det dem som går gjerne da I de her byene med dårlig luftkvalitet, og som avhengig av gode kollektivtilbud, og de grønne bompengene, som de bompengene som ikke for å bare betale for nye veier, men som dem som skal hindre at bilene kommer inn, lager mye trøbbel I byene, de sosialt utjevnende, fordi de gir et bedre kollektivtilbud. De pengene går jo til sykkel og til gangveier. Kristiansson, nå skal du få bevise at du vet hva replikk og så skal vi gå videre. Nei, altså, jeg jo enig med Silje mye av det du sier, men jeg må på en måte bare få det med. Altså, vi bygger en bomring, for eksempel I Stavanger, for å bygge ut noen nye motorveier. Det det vi holder på med. Det altså å belaste alle bilistene for å bygge ut nye motorveier. Kollektivsatsingen I den bymiljøpakken vår, den minimal sammenlignet med hva den motorveiutbyggingen Så da spørsmålet, det verdens beste miljøavgift I det? At du skal betale hver gang du passerer I bomringen, irritere deg over det, det står sosialt skjevt ut, og I tillegg så finansierer du å bygge vei, sånn at muligheten for å kjøre bil I fremtiden blir lettere. Ola. Nei, det idiotisk. Det idiotisk. Ola Elvestuen. Ja, dette det lokalt drevne. Ja, men det lokalt drevne pakke. Nei, det altså I alle... Jo, men den veien blir jo ikke bygget på noen annen måte I hvert fall, så det jo det de bomringene. Men det nye veier som bygger det, ikke det? De fleste steder I Oslo vel nå 98% som går på kollektiv, for det har endret seg på lang tid. Og det vi må ha med oss at disse pakkene virker. Det som vi begynte med. Det også, luftforurensningen mye lavere I alle de store byene. Nå det ingen byer som overskrider grenseverdiene. Det første gang I fjor. Og det var mye bedre kollektivtransport alle steder enn det det var tidligere. Og så må vi huske på at de som kjører bil, de som sykler, de som går, og de som reiser kollektivt, det de samme folka. Det vi skal sørge for at du har alternativer. Sånn at du også kan få ned dine egne kostnader, så det jo heller ikke sånn at de som reiser kollektivt ikke med og betaler. De betaler jo også billettpriser inn I dette systemet. Jeg var på et foredrag som, og en samtale som Arild Vatten hadde med CICERO-direktør Kristin Halvorsen I går, og det var veldig interessant, for de pekte på hvilke fordelinger I befolkningen, hvem som tror på menneskeskapte klimaendringer, hvem som ikke tror på det, hvem som villig til å betale for endret adferd og en bedre klimapolitikk, og hvem som ikke det. Og det som slående da I dette rettferdighetsperspektivet at menn mellom 45 og 60 år, og som tjener 800 000 eller mer, de tror ikke klimaendringene menneskeskapt, og de ikke interessert å være med på noe som helst som eventuelt kan lette byrden. Og de glad I bil og biff. Ja. Hva sa du? Jeg veldig glad I bil og biff. Ja. Jeg ikke en av de. Så spørsmålet Espen Barth Eide, hva gjør vi med de folka her da?
Altså, jeg mann over 50 og fyller flere av de kriteriene, men jeg mener at mine medmenn tar feil. Jeg mener at det like alvorlig for oss, klimakrisen like alvorlig for oss. Jeg mener ungdommen og kvinnene har rett I at, liksom for å ta ned litt grov penn, vi nødt til å gjøre mye mer alvorlige grep. Og det fine med ungdommen jo at den varer lenger. Altså de menneskene som nå vokser opp med klimastreiker, de kommer til å være mye lengre enn oss gamlinger. Og sånn sett, så, og jeg tror de vil ta med seg de verdiene. Jeg tror de også de begynner å leve liv på en annen måte. Hvor, altså en viktig ting med ungdomsgenerasjonen som generelt, ikke bare klimasammenheng, men også klimasammenheng, at man går fra å være opptatt av ting til å være opptatt av tjenester. Altså det man opptatt av, jeg skal på skolen, jeg skal på den festen, jeg opptatt av å komme fra A til B på en ordentlig måte. Jeg trenger ikke å kjøre min egen bil. Det ikke liksom lykken I livet ikke å ha den egen bilen og mekke I garasjen og kjøre selv. Jeg opptatt av den tjenesten. Vi kjøpte plater og LP-plater og senere CD-er. Nå abonnerer man på en tjeneste. Det ligger masse potensial for sirkulær økonomi I ungdommens atferdsendringer, og det tror jeg vil liksom vare gjennom livet. Så det vil være en del av svaret på dette. Men jeg har veldig lyst til å si at jeg mener min bomring I Oslo, jeg bor I Oslo, den bomringen virker veldig bra. Den gjør akkurat det den skal. Den sørger for at det blir færre diesel- og bensinbiler inn I byen, som gir bedre luft, og det gir mye hyppigere avganger, mye bedre kollektiv, sykkel og gange. Altså den oppfyller de kriteriene vi sier, og den ganske akseptert. Og den akseptert fordi den et eksempel på det professor Vatten også sier, at du må på en måte vise sammenhengen. Vi vet det noen som ikke liker den, men veldig mange synes det greit. Fordi at det skjer noe annet positivt gjennom det som en ulempe, som selvfølgelig en ulempe for de som skal kjøre gjennom, at du må betale. Jeg mener svaret hvem betaler? Jo, forurenser må betale. Og vi politikere, Mimir, der jeg uenig med deg, og Rødt. Og jeg synes det synd at Rødt uenig med resten av venstresiden I forhold til bompenger. Fordi jeg mener at forurenser må betale selv når vi liker forurenseren. For mange politikere veldig for at forurenser må betale inntil det kommer en forurenser som de har sympati for. De må fortsatt betale. Men så har Silje rett. Så må vi ha både grønt og rødt skattesystem, for vi må også drive omfordeling. Men du kan ikke drive omfordeling på hvert virkemiddel. Du kan ikke gjøre hver eneste samfunnsoppgave også til omfordeling. Du må omfordele over skatteseddelen og over samfunnssystemet I sin helhet. Og så må det bli dyrt å gjøre noe vi ikke vil, og billigere å gjøre noe vi vil ha mer av. Silje Lundberg, det fine med ungdommen at de varer lenger. Det litt triste at veldig stor andel av ungdommen ser ganske dystert på fremtiden. Så hvis du bare skal koble deg på både de siste innleggene knyttet til de endringene og byrdefordelingen også I et generasjonsperspektiv, hva vil du si liksom det viktigste, aller viktigste budskapet I det? Altså, jeg tenker at det som, ikke sant, med at ungdommen ser mørkt, det ikke noe rart at ungdommen ser mørkt på fremtiden. Man har vokst opp med skrekkrapporter fra FN titt og ofte. Og nå vet jeg ikke om jeg kan dra det så langt til å si at jeg ungdom lenger, men så lenge jeg har levd, så har det jo ikke vært et år som har vært på gjennomsnittet på temperaturen. Alt har vært over. Og da det jo, ikke sant, jeg tror at noe av det som at vi skal jo gjennom helt en helt vanvittig stor omstilling. Altså jeg tror ingen av oss faktisk forstår hvor mye klimakrisen kommer til å kreve av oss. Altså hvordan verden faktisk må endres, hvordan vi må endres. Og det kan være en veldig skummel, det en veldig skummel greie å bli stilt om for. Og en ting da ungdom som har vokst opp med rapportene og som har på en måte hørt det. Men noe annet da når andre eldre, gjerne da menn I denne aldersgruppa, blir på en måte da konfrontert med at måten de lever livene sine på ikke forenlig kanskje med sånn som vi skal gjøre det I fremtiden. At de gjør noe som på en måte ikke funker, og kanskje også ikke sant, noe så skummelt at de har en jobb som egentlig heller ikke forenlig med å skulle nå de klimamålene. Og da blir man redd på en annen måte, og da blir man kanskje sint på en annen måte enn de ungdommene som streiker I gatene. Men til syvende og sist så det de ungdommene som vil få rett og som må få rett. Det bare det at omstilling vanskelig. Og det ikke noe vits å prøve å late som at dette kommer til å være kjempelett, og alt blir fint og flott. Kommer til å være vanskelig, kommer til å gjøre vondt. Men vi må gjennom det, fordi jo lenger vi venter, jo vondere blir det. Vi skal ta med oss en hilsen fra ungdommen sånn helt på tampen. Det ungdommens klimauke også, Arendalsuka. Og vi har med noen på skjerm her, hvis teknikken står oss bi.
matters to me is encouraging political engagement because democracy benefits everyone. I care because I want my generation and our future children to have a future to look forward to. I want you to engage because every action matters. Mutual action internationally to stop climate change matters to me because it is an international crisis. I want you to engage because no one is going to do that for you. What matters to me is that people's opinions are taken seriously because it contributes to a diverse society. You should care because the youth will have to deal with repercussions from the decisions made now. We should have a say in what our future will be like. Og med ungdommens ønske om endring, så må vi bare håpe på et grønnere Norge og en grønnere verden. Tusen takk til professor Arild Vatn. Takk til Samantha Smith fra Just Transition. Mimi Kristiansson fra Rødt, Silje Ask Lundberg fra Naturvernforbundet, Espen Barth Eide fra Arbeiderpartiet og Ola Elvestuen fra Regjeringen og Venstre. Regjeringen og Venstre.